lovsang. Sangen om lammet som ble lagt ned deres slette. Dere skal få sang av deg, deres Gud og deres skaper. Jeg skal være midt iblant dere, sier Herre. Og jeg skal være med dere der dere går. Jeg skal føre dere, og jeg skal lede dere. Jeg skal være med dere, vær ikke bekymret. For jeg skal være ved siden av dere, jeg skal være foran dere. Jeg skal være i dere, og jeg skal gi dere den tryggheten som dere trenger når dere går ut med mitt navn. Dere opphøyer mitt navn. Dere peker på meg. Jeg som er deres skaper og deres frelse. Vær trygg i meg, og ha tro på meg. Tro meg. Gå til ordet. Tro meg på mitt ord. Det står der. Alt står skrevet der. Jeg er med dere alle dager. Jeg er der. Jeg er tryggheten i deres liv. Ha tro til meg. Vær ikke bekymret. Jeg skal være med dere alle dager inntil dere kommer hjem til meg, sier Herre. Da skal jeg stå der og ta imot dere. Dere er mine elskede barn. Jeg elsker dere med en inderlig kjærlighet. Jeg er midt iblant dere, sier Herre. Og jeg takk deg for ditt ord. Herre, vi tar imot det. Takk, Herre. At vi får lov til å ikke bare gjøre ting så som vi alltid har gjort, men at vi får lov til å være åpne for din ledelse. Jesus, så ber jeg om at den hellige ånd skal virke på den enkelte. Med det som du ønsker at den enkelte skal ha akkurat i kveld. Jeg ber Jesus om at du hjelper meg til å lytte til hva du ønsker å formidle på en helt spesiell måte. Takk for at du har lagt hjertet mitt denne helgen. Jeg ber om å få kraft til å formidle det på rett måte. Så du går fra hjerte til hjerte. Men jeg ber her om at du skal legge ned en sult de som kommer, de som er her. Jeg ber Jesus om at ikke dette bare skal være enda et møte, en underholdning, noe å finne på når du slår hjert en fredagskveld. Men at det skal være forvandling. Fordi at vi har møtt deg. Ikke fordi at vi har møtt noen vi ikke har sett på en stund, eller nye ansikter og sånt. Det er flott det, Jesus, men jeg vil at du skal prege oss med ditt nærvær. For utover det så er vi bare en klubb eller en forening eller et eller annet, så det er jeg vil ikke ha det sånn, Jesus, jeg vil at vi skal møte deg. For det er bare det handler om. Det hjelper oss å møte deg i hverandre. Og så ber jeg her om at du skal forløse nådegaver i kveld. Nye, gamle, etterlengta, eller kanskje noe vi er litt redde for. Men jeg ber her om at du skal virkelig starte allerede i kveld og gjøre noe helt nytt. Takk at du begynte allerede onsdag og torsdag, og at du bare fortsetter egentlig nå. Selv om ikke alle vi har samlet, så er du har gått i forveien. Amen. Ja. Allerede varmt. Takk, Jesus. Som dere skjønner, så har jeg forkjøla. Det er jo egentlig ikke noe hindring for noe som helst. Det har aldri vært noe hindring for meg der. Jeg har stått og klora meg fast i prekestolen med full feber og betennelser og alt mulig. Ja, det for meg er det ikke noe hindring. Selvfølgelig skal jeg vette. Man må ha litt vett mellom øra, men allikevel så tenker jeg at det har noen hjemme da som sier at nei, du skjønner at jeg kommer ikke på møte, for jeg føler meg ikke bra. Og jeg må tenke, hæ? Det er jo da du skal på møte. Det er jo det er da du må gå. Og det er sånn, ja, jeg kjenner at jeg er så sliten, jeg må i hvert fall gå. Fordi at du skal få kraft. Det er sånn at det normalen da, er at man skal oppleve at man skal komme til menighetsfamilien og få forbønn. Og få styrke, få kraft, helse og så videre. At man skal få omsorg, at man skal kjenne at jeg er så glad jeg dro på det møtet, for nå kjenner jeg meg så mye bedre. Det er i hvert fall sånn det er ment det skal være, da. Om det er sånn helt, det er jeg ikke helt sikker på. Men tanken
den er bibelsk. At vi skal få lov å komme sammen og få lov å styrke hverandre. Ja, jeg har så mye på hjertet. Jeg har så mye på hjertet. Jeg vet aldri hvor jeg skal begynne. Men det er jo når vi begynner disse fredagene, for dere som er vant til å være på disse her rundene som vi er på, så er det vi starter liksom såkalt litt forsiktig på fredag. Vi vet jo aldri hvor det ender hen. Og det krever litt kondisjon, litt åndelig kondisjon. Og det er flere som har vært med på disse helgene her som har god åndelig kondisjon. Veldig god åndelig kondisjon. Og som flere av dere vet, så har Ida og jeg vært i Uganda. Nå 3.–13. mai. Vi var første reis. Aldri vært der før. Ganske artig det. Men vi prøvde å forklare han som var der. Da. Vi tenkte, du hører jo disse møtene i Afrika, at de er lange. Men jeg synes de hadde veldig korte møter der. De var jo veldig korte møter. Så jeg prøvde å forklare han som var der at vi har jo siste møte, eller lørdagsmøte, sist på Sortland. Da telte jeg det hadde gått 6 timer fra jeg gikk inn i lokalet til jeg kom krabbenes ut. Og tenkte det var helt normalt. Så vi har lange møter, så du trenger åndelig kondisjon. Jeg tenker, ja, men er det nødvendig? Kan ikke Jesus bare gjøre det med en gang? Men det er noe med det at vi kommer, når vi kommer så har vi oss hverdagen inn. Vi har med oss det som har skjedd gjennom dagen, og den hellige ånd trenger faktisk litt tid til å brøyte litt vei i hjertet vårt, sånn at han kan få lande skikkelig. Og mange ganger vi sitter her og tenker, åh, husker jeg på å skru av den kaffetrakteren nå? Jeg skulle jo tatt den telefonen og egentlig lade igjen. Jeg burde, og så sitter man og tenker på litt sånne ting. Altså, det kan jo hende dere er hellige da, men jeg er litt sånn da. Eller har vært i hvert fall ganske mye da, før jeg begynte å bli litt mer bevisst på mitt eget rot. Ja, for det er jo det der. Jeg liker å komme forberedt til møte, og jeg har det privilegiet at jeg kan forberede meg helt fra morgenen. Nå har jeg vært så heldig at jeg kom hit opp på onsdag, og da har jeg forberedt meg helt siden onsdag. Og det blir jo lang vekse der, kjære. Så får vi slutt å prate. Begynne å breke. Kjære Gud. Oi, oi, oi. Ja, jeg har lyst til å ta dere med i teksten. Overskriften er jo overflod, eller overflow. Det er jo så bra, det er jo så mye bedre på engelsk, hvis det skal være sånn. Vi skal til Lukas 4 først, og etterpå så skal vi til Johannes 5. Hvorfor ordet, altså det er flere som har hørt meg tale, så jeg snakket om dette her med at du fyller begeret så det flyter over, sant? Jeg er stadig opptatt av det der med vannet, fordi at jeg tror det er en av de viktigste nøklene til å leve et kristenliv som er liv. Og ikke kristendom, som bare er dom. Jeg er ikke interessert i kjedelig kristenliv. Det er totalt uinteressant for meg. Da kan jeg like gjerne sitte hjemme. Jeg er ikke interessert i å leve et liv uten Guds kraft manifestert. Jeg vil se mennesker berørt av Gud. Jeg vil se at evangeliet funker. Og det strekker jeg meg etter alt. Og det håper jeg virkelig at du gjør om. Altid. Jeg talte, for en liten stund siden så fikk jeg gleden av å tale til noen ungdommer. Og det er alltid en utfordring. For ungdommer er ungdommer. Og det påstås at du må preke på en spesiell måte for å opprettholde konsentrasjonen deres. Det påstås at du må ha et eller annet poeng hvert tredje minutt eller et eller annet for å holde dem i salen. Det påstås, det er ikke min erfaring. Jeg synes det er en nedgradering av ungdom. Rett og slett å påstå at ikke de er i stand til å høre en god preik. Men i hvert fall altså, i forkant så forbereder jeg meg, og jeg tenkte at fordi at de er vant til det, når solsiden kommer, så
skjer det litt forskjellige ting og ting. Egentlig. Bare hold deg i Lukas 4, jeg har ikke glemt det bort. Og det jeg tenkte er at flere av disse her menneskene på det møtet der, som de har pleid å oppleve Gud på de møtene som jeg har vært der i hvert fall da. Og sikkert masse mer enn det, og de har jo vært på ungdomsleirer, og de har vært på masse forskjellig. Og så tenkte jeg at kjære Jesus, vet du, skal vi ha enda en runde med at de ligger strøkne? Altså for deg er det kanskje luksus, men for meg er det normalt. Det er veldig normalt at Guds kraft kommer og slår ned hele gjengen. Og de ligger og de taler i tunger, og de får nådegaver, og de blir berørt av Jesus. Og det er fantastisk, det er normalt kristelig. Men i hvert fall, så tenkte jeg, skal de ligge der nå igjen? Altså det er helt forferdelig å tenke sånn. Jeg tenkte, ja, men jeg må jo se noe mer. Jeg vil se mer. Jeg vil ikke bare se at de faller under Guds kraft på møte, og så går de ut, og så har de liksom det samme livet som de hadde før de kom inn. Jeg vil se forandring. Og så tenkte jeg, men vil de det? Vil de ha det? Det er ikke noe selvfølge. At folk vil ha forandring i livet sitt er ikke noe selvfølge. Og det som var det at jeg skal bare gi deg noen biter akkurat av den der, fordi at det er noe jeg tenker så nøye på. Jeg tenker, da vet ikke jeg om du er vel egentlig litt ungdomlig, men bare få tenkt av. Men altså, jeg spiller ikke spill. Ikke send meg spilleforespørsler, for det funker ikke. Du blir blokkert tvert. Jeg spiller ikke spill. Jeg spiller heller ikke Ludo. Jeg spiller heller ikke Monopol. Jeg spiller ikke, så enkelt er det. Er det fordi at det er synd? Nei. Det er fordi at det fører meg ut i synd. For jeg blir mannevond. Jeg blir rasende. Jeg glemmer alle åndens frukter. Jeg blir helt rabiat. Jeg kan ikke spille, for jeg er en elendig taper. Helt forferdelig, og jeg har ikke bedt Jesus om hjelp for det, og jeg har ikke tenkt det heller. Jeg bare bekjenner, og jeg kjenner innenfor Gud og dere, jeg er en elendig taper, så jeg kan ikke spille spill. Og heller ikke på mobiltelefon, andre gjør det for å slappe av, jeg blir stressa. For jeg blir så sinnet på spill, jeg har lyst til å kaste hele telefonen, jeg blir helt, fordi jeg liker ikke å tape. Jeg liker ikke å tape, Her er Jesus jente som vet at vi lever i seier til enhver tid, så spill er ikke min greie, altså. Nei, det funker ikke for meg. Men i hvert fall da, for noen år siden, så var det jo så at vi hadde jo da noe så fantastisk som kanskje noen av dere har hørt om, noen av dere har kanskje en god erfaring på det. Og det var da Super Mario-spill. Noen som har hørt om Super Mario? Ja, det var enda godt, ja. Ellers blir illustrasjonen min helt merkelig, sant? Det er kanskje ikke alle da, men altså, det er jo da spill, så du har jo spillkonsoler, og så har du da den her merkelige rørleggeren som hopper rundt i sånne rare bukser. Og han er jo ganske artig, og så har du en musikk som er utrolig irriterende. Også, ikke sant? Og så er det da på en måte, så skal du på en måte, første nivå, ikke sant, skal du hoppe da, skal du hoppe på noen sånne sopper, og så får du poeng, og skal du hoppe på noen sånne, du skal komme liksom gjennom en sånn hinderløype da. Bare ta det sånn basic for deg som ikke vet hva dette her er. Men i hvert fall så du skal gjennom en hinderløype, og når du har klart den og fått et godt poeng, og du har liksom greit det, da er det fantastisk, for når du endelig, etter å ha gått på nesa igjen og igjen og igjen og igjen og igjen og igjen, når du endelig kommer deg gjennom den løypa, så kommer du til neste nivå. Og det er en helt ny verden. Og det er helt nye sopper. Og det er helt nye skyer. Og det er helt andre farger. Og det er helt andre utfordringer. Og det er så spennende. Og du får helt andre våpen. Det er noen greier at du kan liksom komme bort til en eller annen greie, og plutselig så blir det sånn, så blir du helt spennbild, og så får du masse superkrefter og greier, det er helt fantastisk. Det er lenge siden jeg har spilt det da. Men i hvert fall, dette sitter jo godt fra gamle livet. Men i hvert fall, og det var jo herlig å komme til neste nivå, men det var jo så utrolig irriterende, for hver gang jeg bomma der, så
ramlet jeg ned på første. Og så måtte jeg gjennom de der vindelige soppene og det der greiene igjen og igjen og igjen og igjen før jeg liksom endelig kunne komme på neste. Og det var liksom sånn hele tiden, så opp og ned, fram og tilbake, fram og tilbake. Og til slutt da, så var jeg sånn at jeg fant alle snarveiene, så fort jeg var opp på nivå, så fant jeg da, så kom jeg til og med til tredje. Det var jo bare helt fantastisk, for det var nye ting, og nye verdener, og nye utfordringer, og nye ting. Og det var jo sånn at når da jeg hadde kommet på tredje, og så ramlet jeg på første, det var jo bare, må jeg være her? Og dette her er jo språk som de fleste ungdommer vet, for de fleste av dem er gamere. De har da noe som heter LAN-party, har de i menigheten hos oss, for eksempel nå, denne helgen som er nå. Svigersønnen min, som flere av dere kjenner til, han arrangerer LAN-party, og da inviterer de jo alle ungdommene i bygda og byen rundt forbi. Nå kommer masse ufrest ungdom, og de spiller. De spiller alltid fra Ludo til da spill som kommer opp på storskjerm. Og da holder de på, da døgner de, og så går de på skift. Til og med min Dina på 15, hun slår de fleste der, så de sa kan dette. Og da sa jeg til henne at, si meg en ting, er dere ikke så utrolig lei av å rulle rundt her på første nivå, vil dere ikke gå til neste level? Neste nivå. Et level up, et til, og de bare, jo, jo, yes, ja, for det skjønte de. Vi må jo snakke språket til de vi snakker med. Det er jo sånn at hvis jeg skal snakke med Kenneth, så må du snakke fotball. Da har hun da, så da sitter jeg. Da er den her med i gang. You'll never walk alone. Det er et budskap som bare runger ut langt forbi fotballet. Skjønner ikke du har fotball, det er det jeg stemmer med. Jeg synes det er morsomt allikevel. Jeg skjønner ikke hvorfor alle disse voksne mannfolkene skal løpe rundt etter en liten ball, det skjønner jeg ikke. Får betalt for å. Det er helt merkelig, men mannen min og han elsker fotball. Men dette her med å komme til neste nivå, og komme videre, altså på en måte, jeg blir så lei av de samme møtene, de samme gamle bønnene, de samme gamle, og jeg elsker det gamle evangelium, selvfølgelig, for det blir aldri gammelt. Det er alltid frist hver eneste morgen. Men dette her med at ting bare holder seg på samme viset, og at alle er fornøyd med det, det forundrer meg. Er det ikke meningen at vi skal vokse opp til han som er hodet? Vi skal vokse i nåde og i kjennskap. Vi skal vokse og strekke oss. Og vi skal liksom ikke være fornøyd med dette her, med bare å få pittelitt grann, liksom litt påfyll, hvis vi er heldige når vi kommer sammen. Og så er vi helt uttørket til slutt, fordi at vi får liksom aldri fylt karet vår da. Jeg møter så mye mennesker som er så lei av å gå på møter. De er så lei av at ting ikke funker, de er så lei, men de har ikke skjønt at de kan få lov å gå til neste nivå. Og mitt ønske er at vi denne gangen skal gå til neste nivå. Jeg personlig vil til neste nivå. Du vil ikke tro hvor gærne etter bønder jeg har bedt før denne her jeg er. Altså. Og henne bare, du må be noen skikkelig heftige bønner, dette som er nesten umulig for Gud å oppfylle. Nei, da får du skikkelig liv, da blir liv å røre. Har du kommet til Lukas? Takk, Jesus. Vi skal lese. Lukas 4. Og fra vers 14. Kjente vers. Jeg håper det ikke er alt for kjente, for da bare ramser du igjennom, så sitter du og sjekker et eller annet samtidig som jeg leser. Det står altså, i åndens kraft vendte Jesus tilbake til Galilea, og ryktet om ham kom ut over hele landet der omkring. Og han lærte i synagogene deres å bli prist av alle. Og han kom til Nazaret, hvor han var oppfostret. Og på sabbatsdagen gikk han inn i synagogen slik han pleide å gjøre, og sto opp for å lese for dem. De ga han da profeten Jesajas bok, og da han hadde åpnet boken, fant han stedet der det står skrevet, Herrens ånd er over meg, for han har salvet meg til å forkynne evangeliet for fattige. Han har sendt meg for å forkynne for fanger at de skal få frihet, og for blinde at de skal få syn,
og for å sette undertrykte fri, for å forkynne et nådens år fra Herren. Han lukket boken og ga den til tjeneren og satte seg. Alle som var i synagogen hadde øynene sine festet på ham. Han begynte så med å si til dem, i dag er dette skriftens ord blitt oppfylt for ørene deres. Alle ga ham vitnesbyrd og undret seg over de nådens ord som løp fra hans munn. Nå stopper jeg der. Det er med vilje at jeg stopper der. Jeg ser at det står med, men vi stopper der. Jesus, han var godt kjent rundt omkring. Ryktet om han hadde gått ut. Ryktet om at det var noe som skjedde, at Gud var på ferde. Men i hjembyen til Jesus, der han kom. Han kom jo hjem. Og han gikk inn i synagogen slik han pleide å gjøre. Og bare en sånn paragraf for deg, det er normalt å gå i kirka. Det er vanlig å samles. Det er slik han pleide å gjøre. Og så når han da kommer dit, og der sitter da folk som har kjent Jesus siden han var liten. Der sitter de gamle lærerne, der sitter de skriftlærere, der sitter de brødre, søstre, der sitter forskjellige mennesker som alltid har kjent Jesus. Og i alle de årene som de har vokst opp, så har de aldri sett dette skriftens ord bli oppfylt. De har ikke sett det, de har bare hørt om det. De har hørt om de gamle profetene, de har hørt om at det var en kraft som kom over de hellige. De har hørt om, og hørt rykte om, men de har aldri erfart det. Det er blitt undervist fra de var små, så de fått høre at en dag skal Messias komme. En dag skal en salve komme. En dag kommer løsningen på alt. Dette har de hørt og hørt og hørt og hørt. Og de har samlet seg i synagogen, og de har fortalt de samme historiene om henne og om henne. Og det har blitt forsynt og blitt prekt. Og de har laget sine rutiner på at så kommer den, og så kommer den, og så er det den tingen som skjer, og så er det det, og så er det det. Og så kommer den tiden da skriftrullene da skulle åpnes, og så skulle det da deles ut da til en som da skulle reise seg og lese og sette seg ned og undervise. Alt, same procedure as last year. Alt var trygt, alt var normalt, alt var helt fint, for sånn hadde de alltid gjort det. Og så kommer Jesus. Og det er jo greit, for han har jo vært en av dem. Og han kom jo der. Og så åpner han skriftrullen. Men her er en forskjell. For her har Jesus blitt salvet av den hellige ånd. Og når han begynner å lese, så er det noe inne i disse menneskene som begynner å våkne, fordi de har hørt ordet alltid. De har hørt det. Og når han leser, så leser han på en måte som ikke har blitt lest før. Han leser med den hellige ånds salvelse over seg. Han leser ikke bare. Han uttaler. Han sier. Han proklamerer fakta. Han sier, Herrens ånd er over meg. For han har salvet meg. Og plutselig så er det sånn, det er noe inni, kan det være? Kan det virkelig være? For det rører ved dem. Den hellige ånd rører ved dem, og de kjenner at det er noe her som er blitt plantet gjennom så mange år. Det rører ved dem så utrolig at de sitter som fjetret og hører. Ordet forkynnes. Og det står, de ga ham alle vitnesbyrd. Hva betyr det? De ga ham alle vitnesbyrd. Jo. De sier ja. Ja. Det, ja. Vi er enige med deg. Ja, vi kjenner det. Ja. Og de satt og de var så endelig skulle profetordet oppfylles. Og de kjente det. Og de var så klare. Og de glemte sikkert helt bort alt som var sedvanlig og vanlig. Og alt ble fram, og plutselig så ble ordet levende. Men så er det en. Det er alltid en selv. Er ikke dette Josefs sønn? Han kjenner vi jo. Skal vi
hører på ham. Og dermed så glemmer de det de nettopp har kjent i hjertet sitt, at Den hellige ånd har rørt ved dem. Plutselig bare Og vi trodde at det Å nei. Nei. Ja, det var jo bare Josef som Her skjedde skiftet i forhold til framtida til den byen. For før det så hadde det vært at det ble talt vel om den byen. Men her skjedde endringa. At etterpå så ble byen forbanna. Fordi de så det. De tok det. Men så forkasta de det totalt. De forkasta Den hellige ånds berøring. De forkasta når ordet kom inn og skapte. Men så gikk de bare tilbake til det vanlige. Det er jo bare Josefs sønn. Ja, han kjenner vi jo. Vi kan ikke høre på han. Det er jo Han er jo ikke noe spesiell. Vi har jo sett den siden han var bitte liten. Han har vokst, han har løpt rundt i gatene her. Men nei, vi får gå tilbake til det vanlige. Vi får gå tilbake til det. Og så ble de opprørte fordi de hadde håp. De trodde at kanskje. Men så ble håpet knust. Og det skaper noen reaksjoner. Det skaper skuffelse. Det skaper så mye. Og så var det bare sånn Ja, vi trodde jo virkelig at du skulle komme. Men så var det jo bare deg. Og dermed så ble de rasende og jaga ham ut av byen. De søkte faktisk å ta livet av. Han kom til sine egne, og de tok ikke imot ham. De anerkjente ikke at det var skjedd et skifte. At noe nytt hadde skjedd. Noe nytt. Ifra den tradisjonen av hele tida å komme, gå i synagogen, høre da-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 
som er liv, som er kraft, som skaper håp, som skaper glede. Og så forkaster vi det. Det er jo vanlig at vi gjør som vi pleier. Og jeg ser at det er så lett, det er så lett for meg når jeg kommer til menigheten. Jeg setter meg der jeg pleier å sitte. Stort sett da. Hvis det er noe jeg skal, så jeg må gå tidlig, så setter jeg meg da på en viss plass lenger bak. Da er det sånn, så sitter jeg der. For da vet jeg for i og med at jeg må gå tidlig, så skal jeg ikke forstyrre møtet. Så setter jeg meg der. Ellers så sitter jeg stort sett alltid på andre rad. For jeg skal la meg ikke forstyrre av barna. Jeg synes barna skal få lov å leke i møtet. Og hvis jeg vil ha med talen, så setter jeg meg heller lenger frem. I stedet for å sitte bak og la meg irritere av støy. Og da sitter jeg gjerne der, da sitter jeg gjerne med de jeg sitter sammen med, som også elsker å høre skriften. Og vi backer hverandre, og vi sitter der og vi ber for predikanten, og vi er med. Og det er flott det, men jeg er vant til det. Og hvis jeg plutselig skulle gå og sette meg et eller annet sted, så føler jeg meg helt lost. Så fort vi skaper vaner, så fort vi gjør, vi elsker rutiner, vi elsker vaner. Og det er gode vaner. Det er en god vane å gå til menigheten. Det er en god vane å gi av gavene sine, og gi av sin overflod. Det er en god vane å be for hverandre, og lese Bibelen og alt det her. Men noen vaner er faktisk ikke gode, og det er når du tviholder på det som har vært. Det var så herlig forrige gang vi var med til de kjekka. Da var det trøkker da. Det var jo så herlig. Og predikanten lå jo strønt borti der, og borti der, og borti der, og rundt omkring. Og så var det lovsangeren da, der, og så tenkte jeg, det skal skje noe igjen. Vi må ha det sånn nå igjen. Vi flytter alle stolen og gjør det helt sikkert sånn at vi er helt sikre på at kanskje det skjer igjen. For det skjedde jo sist. Og forrige gangen, og gangen for deg. Og hver gang som du kommer, liksom, som for eksempel, vi kaller oss jo på, det er egentlig bare en tilfeldighet, jeg vet ikke om vi kommer til å endre det noen gang, vi kaller oss jo for Team It, for vi har en måte å gjøre ting på, men det er noe vi har som en god vane, det er at når vi samles, så er det ingen regler. Du vet aldri når møtet begynner, og du vet aldri når det slutter. Og du vet aldri om du står på beina, eller om du krabber ut.
Du vet aldri noe som helst. Du må være åpen for alt. Vi har jo hatt det som vi nevnte så vidt det var, at vi samles gjerne kanskje en time i forveien. Og mange ganger så ligger det kanskje en 5-6 stykker som ligger strødd under hele møtet. De har startet møtet før. Så vi har førmøte og ettermøte og undermøte og bakmøte og mellommøtene. Og det er ingen regler på disse her. Men du vet at det kan også bli en vane. Vi må passe oss for det som blir vant og kjent. Og liksom, fordi vi blir så komfortable. Altså, ja, men dette er bra. Ja, jeg kan jo denne sangen. Skal vi lære en ny sang? Ja, men jeg føler så godt med de andre, for de kjenner jeg så godt. En ny en, da må jeg konsentrere meg. Så plutselig så sitter jeg under beltet, og så, så er det godt å få lov å erfare noe nytt. Og komme videre og se mer. Vi hadde sånn at dette ungdomsmøtet da, så var det så herlig fordi at jeg skal ikke henge ut noen eller noe som helst, men vi hadde en person der som hadde hatt mange møter med Jesus som det ikke hadde skjedd en forandring på. Så underviste jeg om det her da, eller hva jeg holdt på med, jeg vet ikke hva jeg gjorde igjen, for det er så morsomt med ungdommen, for jeg får lov å slippe å ha en sånn der prekestol å holde meg fast i. Jeg har et motostativ hvis jeg er heldig, og så har jeg en fri mikk, så jeg kan få lov å bevege meg akkurat som jeg vil. Og det er kjempe, kjempe greit. Men i hvert fall så, ute i ettermøter da, så er det en som kommer fram. Og da hadde jeg undervist om dette her med å gå til neste level. Gå videre, gå videre. Og han her, han hadde jo selv vært på første nivå lenge. Kan du si han var veldig lei av rote rundt der, tydeligvis. Men så kommer han igjen enda en gang. Og tenk det, altså selv om du på en måte tenker, nå har jeg gått og forberedt så mange ganger, og du er, det er bare det samme som skjer hver gang noen gjør sånn og sånn og sånn og sånn, og så går jeg hjem, enten skuffet eller oppmuntret eller et eller annet. Men han kom en gang til. Og det var så fantastisk, han kom en gang til. Og så fikk jeg lov til å be for ham. Og så møtte Gud ham på en helt annen måte. En helt annen måte som han ikke hadde opplevd før. Og det ble en forandring. Så det var noe som skjedde, sånn at han faktisk fikk en forvandling, fordi han våget å gå en gang til. Selv om han vanligvis så var sånn, og jeg også tenkte det når jeg var for, så tenkte jeg, kjære Gud, tenkte jeg. For han var høy, han var lang, og så sto han jo helt inn til benkeraden, og jeg tenkte, ja, så kommer du til å fyre bakover, og så kommer du til å slå både huet ditt, og nakken din, og alt, for det var liksom, jeg tenkte det vanlige, han kommer til å gjøre det han pleier å gjøre. Jeg synes ikke, jeg peker ikke på alle andre, jeg peker like mye på meg selv. Jeg tenkte, han kommer sikkert til dette sånn som han pleier. Og ligger langstrakt sånn som han pleier. Men jeg hadde jo akkurat preket om å gå til neste nivå, så jeg sa jo til han, da er du klar. Men jeg visste ikke om han var klar. Men det som skjedde var det at Guds herlighet manifesterte seg på en helt annen måte. I stedet for at han føyk bakover. Så fikk han et møte med Gud som var rolig. Han bare gikk rolig, sakte. Han ristet litt, men det var ikke sånn voldsomt, det var ikke noe skrik og bært. Han bare gikk rolig fremover og fremover og fremover med overkroppen. Og så begynte han med noe som jeg synes var så fascinerende, fordi at han er en ung mann som ikke kjenner skriftene, som ikke kjenner historien, som ikke kjenner. Og mens han står sånn fremoverbøyd, og han holder meg i handa da, i høyre handa, så begynner han å gjøre sånn. Ja, hva er det for noe, sier du? Det var sånn de gamle prestene i Gamle Testamentet, når Guds herlighet fylte tempelet, så var det sånn den hellige ånd manifesterte seg over prestene. Har du sett disse som står ved klagemuren med disse her rare krusedullene og det? De står jo sånn og stanger i muren, ikke sant? Det er en etterligning av det som en gang var. De gjør det fordi at det var sånn de gjorde før i tida.
Men når Guds kraft kommer, så plutselig så ser jeg denne nydelige unge mannen, han står altså sånn. Og det var ikke noe musikk, så det var ikke noe takt heller. Han står sånn. Og så etter hvert så går han ned på kne. Og så blir han liggende innenfor den hellige og levende Gud. Og blir berørt av Guds kraft så mektig. Og hvor lenge hadde dette foregitt, det vet jeg ikke. Men når han reiste seg, så forteller han etterpå, han huska ingenting fra jeg tok henne i handen og Guds kraft slo ned igjen. Han huska ikke at han hadde gjort sånn. Han huska ikke at han hadde falt på kne. Han huska det ikke. Men eneste han visste, det var det at det var noe som var annerledes. Fordi han våget å gå en gang til. Og forvente noe mer av Jesus. Vi skal til Johannes. Kapittel 5. Der har vi Anne med Bethesda-dammen. Jeg leser fra verset igjen for sammenhengen. Etter dette var det en av jødenes høytider, og Jesus dro opp til Jerusalem. Ved Sauerporten i Jerusalem er det en dam som på hebraisk heter Bethesda. Den har 5 søyleganger. I disse lå det en lengde syke og blinde og lamme og vannføre som ventet på at vannet skulle bli satt i bevegelse. For en engel steg fra tid til annen ned i dammen og rørte opp vannet. Den som da først steg ned etter at vannet var blitt opprørt, ble frisk. Hva sykdom han så led av? Det var en mann der, som hadde vært syk i 38 år. Og Jesus så han ligge der og visste at han hadde vært syk i lang tid. Og han sa da til ham, vil du bli frisk? Den syke svarte han, Herre, jeg har ingen til å kaste meg ut i dammen når vannet blir opprørt. Og i det samme jeg kommer, stiger en annen ned før meg. Da sier Jesus til ham, stå opp. Ta båren din og gå. Og straks ble mannen frisk, og han tok båren sin og gikk. Men det var sabbat den dagen, og så videre og så videre. Historien her, jeg har snakket om dette så mange ganger, men plutselig så jeg noe i denne sammenhengen som jeg hadde lyst til å ta med. I 38 år var det den samme miljøet. Samme prosedyre. I 38 år så kom de dit når de var syke. Og så lå de der. Og så ventet de. I 38 år hadde denne mannen observert disse tingene. Det er lenge det. Han hadde fulgt med og sett at jo da, det skjer en mirakel innimellom, men aldri med meg. Jeg kan jo ligge her da, jeg gir opp. Det skjer jo egentlig ingenting i mitt liv. Han var vant til omgivelsene. Han var vant til å ligge på matta si. Han hadde sikkert noen kompiser i nærheten som han var vant til å prate litt med. Noen som kanskje sørget for at han fikk litt mat og litt vann og litt sånn forskjellig. Og sikkert noen sånne herlige søstre eller tanter eller et eller annet sånt som gikk litt rundt der og stelte litt for de syke og... Han var vant til å observere at, oi, der kommer engelen, ja. Ok, denne gangen så er det ikke min tur heller, nei. Jeg har jo ingen til å kaste meg i vannet. Nei, ok. Dette hadde han da observert. Samme gamle lekse. Igjen og igjen. Det var da et herlig møte. Alle disse syke menneskene. Og en gang iblant så skjedde det noe. En gang iblant. Og plutselig så kommer Jesus. Han står rett foran denne mannen. Og han utfordrer, det har vi jo hørt om mange ganger. Vil du? Vil du? Vil du? Vil du? Vil du? Aha. Og denne mannen, han har ett øye på Jesus. Og ett øye på dammen. Øye som
har vært, det som er kjent, det som er trygt, det som man har lært, det som er måten å bli frisk på. Og så plutselig så har han da Jesus der. Så jeg vet ikke om han gjorde det, men jeg kan tenke meg at han kikket på dammen og ja, men der borte, det er der miraklene skjer. Og her står du. Og hvem er du? Det er noe annerledes med deg. Jeg må forklare hvorfor jeg tenker som jeg gjør. Jeg må jo forklare hvorfor jeg er vant til tradisjoner. Hvorfor jeg er vant til at det skal være sånn. For det er jo sånn det skjer. Og hver gang denne hengeren kommer, så er det jo alltid et mirakel. Da må vi gjøre det på den måten. Jeg er nødt til å gjøre det på den måten, for det har alltid skjedd på den måten. Så står du her, og så spør du meg om jeg vil bli frisk. Og i tillegg, ikke mer, ikke mer. Så når jeg endelig har forklart alt dette her, så ber man om å gjøre noe også. Jeg har alltid ligget her. Skal jeg gjøre noe annet? Jeg har ligget og ventet i 38 år. Jeg kan sikkert vente litt til. En gang så kommer det sikkert å være min tur. Ja. Så han hadde liksom selve liksom den der blikket på det som var vanlig, det som alltid var, det som var såkalt kutyme. Og så hadde det Jesus som stod foran og gjorde noe helt annet. Han brøt det med alle regler. Han snakket ikke om noen engler og noen dam og noe som helst. Han snakket ikke om noen av de andre heller. Han bare fokuserte rett på ham, ansikt til ansikt. Han hørte på, han var tålmodig. Men så kom utfordringen. Og spørsmålet er da, ville han gå til neste nivå? Var han villig til å prøve noe nytt? Var han villig til å ta imot noe som var utenfor tradisjon, som var utenom det vanlige, som var helt utenfor det som var vanlig prosedyre der i alle disse årene? Å strekke seg ut og tro på Jesus. Som vi hørte budskapet her i begynnelsen, tro meg. Det budskapet, det runget over Sortland, sist vi hadde stemme der, det var overskriften, fordi jeg hadde hatt et møte med Jesus, og han ga meg det som overskriften. Ikke tro på meg, men tro meg. Og jeg tror det at Jesus står framfor hver eneste en av oss, hver eneste dag. Tro meg. Ikke tro på tradisjonen din. Ikke tro og hold fast på alle disse tingene. Noen vaner er gode. Men ikke alle. Ikke alle vaner er gode å holde fast på. Det er du må gjenkjenne at nå er det den hellige ånd som er her. Sånn som da Jesus stod fram i synagogen. Ja, det var Jesus. Ja, det var han de hadde kjent siden han løp rundt i kortbukser. Ja, det var han. Men den hellige ånd var over ham, for han hadde salvet ham. Du vet ikke hvem Gud reiser opp. Det kan være deg. På ditt sted. Men vi pleier ikke å gjøre sånn her, Solfrid. Vi pleier ikke å ha det sånn. Vi har ikke sånne møter. Vi liker ikke sånn lovsang. Vi vil ikke ha det sånn. Vi vil heller ha det sånn som vi pleier å ha det. Ja, vær så god. Helt i orden. Jesus elsker deg. Men hvis du ønsker en forandring i livet ditt, så kan du ikke ha blikket festet på det som har vært, og det som er. Jesus han sier, jeg er. Han er uforanderlig. Men han er også veldig utfordrende og overraskende. Han har møtt meg på så mange merkelige vis. Og jeg har sluttet å fundere, egentlig, mer eller mindre, fordi jeg bortkastet energi. Han har møtt meg gjennom små barn. Han har møtt meg gjennom gamle mennesker. Han har møtt meg gjennom ungdommer. Han har møtt meg gjennom skriften. Han har møtt meg gjennom de utroligste, rareste ting. Og det er med noe med det med å gjenkjenne det. Når det er Gud. Men så er det mange som sier at, åh, så herlig med disse helgene, du må komme til oss. Du må komme til oss.
To år senere har hun ikke hørt et pip. Hun gjør ingenting. Men da er de ikke klare heller, tenker jeg. Men jeg sa nei, vi fortsetter i samme gamle vanen vi. Vi gjør som vi pleier, så blir det ikke noe uro i båten. Vi har jo hørt om disse møtene til Solfrid og dem. Der er det mye rart, altså. Jeg er ikke helt sikker. Jeg har jo sett oss når du siger ned bak prekestolen og ikke kan stå på beina sine. Nei, sånn noe kan vi ikke ha. Vi må jo ha orden. Har jo til og med sett at hun har ledd på prekestolen. Tenk at det går an å le i Guds hus. Tenk at hun er glad i Guds hus. Nei, sånn pleier ikke vi å ha det. Nei, vi her skal det ikke være noe glede, nei. Å nei, her må vi se oss og sitte, så vi må gjøre som vi alltid har gjort. Jeg tror vi skal holde fast på å møtes og komme sammen og dele ordet og alle disse tingene her sånn. Men jeg tror at Jesus er i ferd med å gjøre noe nytt. Og vi må gjenkjenne det. Hvilken form det kommer i, det er helt, det er ikke opp til oss. Det er ikke sikkert vi liker det engang. Jeg liker ikke han predikanten der. Han skriker så fælt. Det har jeg sagt mange ganger. Jeg liker ikke han det. Og så er jeg blitt arrestert da. For plutselig så har jeg hørt etter. Og så har jeg sagt Gud. Jeg liker fortsatt ikke predikanter som skriker, altså. Jeg gjør ikke det. Men det har noe med det at hvis du ser nøye etter, så får du tak i det Gud har. Og jeg tenker det, for denne helgen her, vær klar til å gå til neste nivå. For i det neste nivå, så er det så mye mer spennende. Jeg kunne ikke ramle meg inn og gå tilbake til sånn som jeg hadde det. Nei, kjære Gud. Nei, da kunne du grave meg ned, altså. Jeg vet ikke det. Ja, for dere vet jo, noen av dere, hvordan jeg hadde det. Aldri mer tilbake. Aldri mer tilbake til et liv uten Guds kraft. Og hver dag så sier jeg egentlig aldri mer, jeg vil ikke gå tilbake til i går heller, selv om det var fantastisk i går. Ny mandag hver dag. Ny mamma, nytt, friskt, jeg vil ha det ferskt. Og så kommer hun bare, ja, vet du, vi hadde så herlig, kan du huske de møtene? Ja, fantastisk. Og jeg kan sitte og mimre, jeg elsker de møtene. Og jeg kan sitte og fortelle tilbake, han var så nydelig, den gangen da. Og da jeg var i ballongen, og Gud slo meg ned, og jeg kunne stå på beina på 3 uker, halleluja. Men du vet, du må jo videre, du kan ikke bare sveive rundt som en annen kylling, det går ikke an det. Du må jo videre, du må opp, du må mer, du må erfare mer. Og det er sånn, jeg tror kanskje liksom, jeg hadde jo stusset litt langt her, hvis jeg nå hadde stelt meg rett opp og ned her, og så liksom sånn, så hadde Gud gjort akkurat det samme. På akkurat samme måten. Og det da var det alt. Det er ikke noe mer da. Jeg skal ha mer. Jeg husker jeg pleide å si det sånn i bilsen etter at jeg hadde vært i denne feika der. At, ja, jeg beklager at jeg bruker sånne ord, men altså dere som kjenner meg vet hva det er. Det har vært en vild reise. Det har vært en veldig vild reise. Men jeg vil ha med meg flere inn i det livet. Der hvor du flyter av Guds kraft. Der hvor mennesker erfarer Gud og ikke predikanten. Der hvor ikke ting bare er plattformstyrt. Der hvor du blir utfordret når du kommer på møte. Der hvor du får lov til å vokse i dine gaver. Der hvor du får lov til å bruke det du har. Ja, men jeg vet ikke hva jeg har. Ja, men du skjønner det. Det finnes mennesker her som faktisk har gaven til å se hva du har og forløse det, skjønner du? Kan ikke gjøre med det, skjønner du? Det går ikke, det. Det nytter ikke. Det er mennesker her som har opplevd å gå skritt for skritt for skritt for skritt for skritt. Videre, dypere, sterkere. Hvis jeg hadde slett opp flere som forteller vitnesbyrdet her, så kunne de fortalt de villeste historier.
om hva Gud har gjort. Fordi de strakk seg og valgte å gå videre. Dypere, sterkere, mer. Og vi har jo en ting her. Hva heter det når man skal bli døpt i Den hellige ånd, Kenneth? Hva sier man da? Mer. Ja! Halleluja! Mer! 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 Og det er jo så utrolig. Jeg hadde, vi har et annet menneske, jeg skal ikke henge ut vedkommende i det hele tatt. Men vedkommende lå på stua hos meg, på gulvet da. Jeg har god gulvplass. Det er en grunn til det. Lå der, og Guds kraft var så vanvittig at jeg nesten ikke greide å få puste. Så var jeg litt sånn ertehumør, da, så sier jeg at vil du ha mer? Vil du ha mer? Ja, men si det da! Si det! For det er altså på din egen tro og bekjennelse. Du må invitere, du må gjøre det. Jeg kan ikke lure deg noen plass. Går ikke det? Du er jo for vett opp til det. Du har jo vett mellom øret, har du ikke det? Hjernen din er ikke din fiende. Du har fått meg, Jesus. Og i det øyeblikket, det ordet kom over leppene. Kjære Gud. Ja, det var herlig. Ja. Og dermed så skrudde man kranen meg 2, 3, 4, 8 hakk. Og det var ille. Det er så nydelig. Det er så nydelig når mennesker tar det Jesus kommer med. Og sier, jeg vil ha mer. Jeg vil ha mer. Jeg er ikke fornøyd. Jeg vil ikke være akkurat her. Jeg vil ikke stå med bare tærne ute i vannet. Jeg vil ha mer. Jeg vil flyte. Jeg vil se. Jeg vil være der. Hvorfor skal du ha det? Er det for at du skal ha en fantastisk opplevelse og skryte og liksom, å ja, jeg har hatt et sterkt møte med Gud. Jeg er så salva i at jeg er helt fantastisk. Nei! Det er fordi at når du er bærer av Guds kraft og Guds nærvær, så kan du gå hvor som helst og når som helst, og så møter du mennesker som kjenner at du er bærer av ham. Du stinker aftershave eller hva som helst. Jeg har ikke peilen på at du stinker noen ganger. Men du skal dufte Kristus. Du er død med Kristus, så lukter det noe helt annet. Jeg skal ikke si hva det lukter. Når du dufter Jesus, og løfter han opp som en frukt, at han har berørt deg, så sier Jesus, når jeg blir løftet opp, skal jeg dra alle til meg. Da får du samtaler på flyplassen, på toget. Da får du samtaler når du står i køen, på kassa, i et land på Rime, eller Kiwi, eller hvor som helst. Da møter du fantastiske mennesker over en plastikkpose. Da er det så mye som kan skje. Fordi du sa ja til Jesus. Og fordi du sa mer. Så det er det jeg ønsker å gjøre denne helgen her. Jeg vet ikke om du er der bare for ett møte, eller hva som helst, men grip nå det du kan få tak i, da. Jesus vil at vi skal videre. Han ønsker å utruste oss. Han ønsker å styrke oss. Han ønsker å løfte oss opp til det neste nivå. For at vi skal være vitner. Dere skal få kraft. Den hellige ånd kommer over dere. For at dere skal rulle rundt. Og ha det moro. Og kjenne det kiler at det er så deilig og behagelig. Og dere kan skryte til alle deres kristne venner. Dere skal få kraft til den hellige ånd kommer over dere. Og dere skal være mine vitner. Vitne. Vitne om Jesus. Ikke om hvor smått og dårlig det er hvis vi bare hadde. Åh, hvis jeg bare ba med, hvis jeg leste med, hvis jeg fasta med, hvis bare naboen oppførte seg ordentlig, hvis det bare kappet ned et tre, og hvis menigheten min var normal, og hvis alt... Nei. Den hellige ånd kommer over oss for å utruste oss til å være effektive vitner for ham. Og da vinner vi mennesker til ham.
og ikke til oss sjøl. Jeg har en lang vei å gå. Jeg vil til neste nivå. Og jeg vil ha dere med. Jeg vil at dere skal ta med andre til neste nivå. For vi er her for å utrustes, ikke for å underholdes. Ikke for å bare synge noen fine sanger og ha en hyggelig kveld. Drikke litt kaffe eller te og gå hjem. Men jeg tror det er at han sier: vil du tro meg? Og så er det opp til den enkelte. Og ja, vi legger hendene på folk her. Og ja, vi vil at du skal legge hendene på folk. Her er vi, her går alle veier. Og ja, det er mennesker her som har fått lov til å få nåde til å bruke nådegaver. Det er nådegaver som ikke er fortjenstmedaljer, det er nådegaver. Og hvis du ser noen som har en gave som du virkelig ønsker deg, så får dem til å legge hendene på. Kanskje dere kan hjelpe hverandre til å forløse nye gaver, for vi trenger nådegaver. Vi trenger det. Mennesker blir dødt i det hellige og har ild her. Mennesker blir helbredet her. Mennesker blir fornyet, forfrisket. Og det forventer jeg at du skal oppleve. Men da må du få blikket vekk fra det du er vant til. Slutt å tenke, ja, det var så flott en gang den gang da. Du må strekke deg. Men det passer ikke meg å tale i tunger. Ja, hva så? Det passer Jesus ypperlig. Det er en gave. Så nå håper jeg virkelig at jeg ber den hellige ånd at du er klar. Jeg kan ikke overtale deg til noe som helst. Jeg er ikke vanskelig å overtale, så jeg er klar. Uansett. Jeg håper at du er skikkelig lei av å være der hvor du er. Jeg håper det. At du er lei. Du kan være fornøyd og takknemlig, selvfølgelig, for at alt han har gjort. Men jeg håper at du har en lengsel etter å ikke bli stående på det platået du er, når du må strekke deg til å kjenne ham bedre, til å forstå ham bedre, til å lære ham å kjenne, og kjenne ham og kraften av hans oppstandelse. For det er det eneste livet som funker. Det er det eneste livet som gjør at du kan tenke at hele livet er som et eventyr. Det finnes ikke noe mer spennende enn å leve tett, tett, tett inn på Jesus. Amen. Er du klar? Altså, det jeg skulle si, jeg glemte å det uttrykket jeg pleide å ha, det var... Jeg tok det og adopterte det fra Tivoli. Vil vi kjøre mer, da? Vil du ha mer? Amen. Vi reiser oss. Takk, Jesus. Jeg hørte Bjørn sa... Her. Bjørn er noen som sitter vanligvis og spiller borte i hjørnet der. Han sitter der nå og følger med. Han sa det at det han syntes var rarest, eller det som var, han sa det da, han kan sikkert gjenta det selv etterpå, men det var liksom det mest spesielle han trodde kanskje han kom til å oppleve, hvis han kom til å oppleve det i det hele tatt denne helgen. Det var at jeg sto oppreist og prekte. Har du fått drømmen din oppfylt? Ja. Jeg står. Så da står vi innenfor Jesus. Og hvis du virkelig vil ha mer, så må du uttrykke det til Jesus og ikke til meg.
For det er han som døper i Hellig Ånd og Ild. Og det er han som fyller. Det er han som utruster. Og det er han som skal ha all ære. Og så må du med din munn si hva du vil ha. Og så får vi se hva som skjer.